Går det greit? Det går akkurat på kanten. Det går bra når du dytter i oppoverbakken. I flat bakke så går det greit. Jeg synes dette er ekstremt tungt. Men jeg har jo bestemt meg for at jeg skal klare å gå opp her. Jeg må bare gjøre så godt jeg bare kan. Det er bra, Ilar. Bare ta små skrøtt.